Du, hvordan var det å konkurrere mot Olaf, din venn? Det var fint å konkurrere. Det var egentlig ikke så mye manglende erfaring med å skyte som var utfordringen. Det var det at det var sykt kaldt på fingrene. Oh, ja. Klare å holde fokus på å skyte når det kjennes ut som neglene skal sprekke. Det var mer utfordrende enn det jeg hadde trodd. Men jeg synes det var gøy. Men du, det der, når man står sånn og skal skyte og er kaldt på hendene og alt mulig, er i en litt sånn... Hvor du helst bør prøve å tenke på noe annet. Har du noen teknikker da, som du benytter av? For meg så er det ganske naturlig å finne fokus. Det er heldigvis noe som jeg har øvd mye på over veldig, veldig mange år. Om det er noe verktøy jeg bruker da, så er det kanskje pusten. Ja. Å bruke pusten som anker, som jeg pleier å si. Og på hvilken måte er det viktig for deg? Hvilke situasjoner, ja, bortsett fra når du skal skyte Olaf Tufte, da, men hvilke andre situasjoner er det du trenger den der fokuset som du har trent sånn på? Så jeg ser på scenen og gjør en feil. Det verste som kan skje, det er at den feilen får konsekvenser i form av at jeg gjør flere feil fordi jeg irriterer meg over at jeg har gjort en feil. Det beste jeg kan gjøre for meg selv da, det er å tenke at det neste jeg skal jeg gjøre bedre enn jeg noensinne har gjort det. For da flytter jeg fokuset bort fra feilen over på neste arbeidsoppgave. Selv om man står på scenen og lever seg inn i musikken, så kan man plutselig ut av det blå i et øyeblikk være et helt annet sted mentalt. Og i stedet for å begynne å tenke, hva er det jeg står og tenker på nå? Jeg jo på scenen med Satyricon. At jeg bare tenker at, ok, nå skjedde det. Nå må jeg tilbake hit. Og så lander du tilbake? Ja, og så lander jeg. Og da kan pusten være en av flere ting du kan bruke som anker. Men du kan også, etter tips fra en jagerflypilot faktisk, som sa at det er ugreit å miste fokus i et jagerfly. Ja. Han sa at for meg så kan det være noen ganger å kjenne om stikket er kald eller varm, eller hvordan det kjennes ut inni handen. Du kan prøve det samme med mikrofonen. Ja. Mm. Så det er sånn ideen da, at man slipper det uvesentlige. Og du virker jo veldig dedikert og detaljfokusert på alt det du gjør. Og med det så kommer det jo en trygghet. Jeg oppfatter jo deg som veldig selvsikker. Men er det noe du alltid har hatt med deg? Du har holdt på som musiker veldig lenge. Jeg tror at trygghet, det kommer jo av å klare og av å mestre. Og det kanskje det jeg er mest fornøyd med Satyricon, det er at som liveband så har vi et veldig høyt laveste nivå. Så vi kan gjøre konserter som ikke lever opp til våre egne forventninger, men vi spiller ikke ræva konserter, det gjør vi ikke. Vi er på en måte for erfarne og rutinerte til å gå på sånn total kollapser. Vi har jo en visshet om at å lage den perfekte plata, det klarer man kanskje ikke, men kanskje man kommer nærmere ved å ha det som mål. Og da blir jo reisen i seg selv mer interessant. Og når du da sier lage og ha det som mål å lage den perfekte plata, altså helt åpenbart teknisk og spille dritbra og sånn, men hva mer er det som ligger i det, liksom den perfekte black metal-plata, hva må den ha? Ja, kanskje minst av alt handler det om perfekt spilling. Det handler om, det er at plata må ha en atmosfære og en følelse. Jeg husker når det britiske trip-hop-bandet Massive Attack, jeg husker de gikk fra å spille på Rockefeller i Oslo til å spille Oslo Spektrum. Mm. Og da ble det spurt, hva har skjedd med den nye plata? Men så sa de selv at, kanskje først og fremst, så er det en plate hvor vi lykkes veldig med atmosfæren og det emosjonelle. Og da snakker vi et språk som gjør at det kan alle relatere seg til. De trenger ikke å være fan av elektronikamusikk for å like det. Det er et eksempel på en plate som jeg tror at atmosfære og følelser i musikk trumfer sjangertilhørighet når du treffer. Sigurds eksempel om atmosfære og følelser i musikken er interessant. Sittende på fjellet med mørk skog og hvite vidder rundt oss, føler man seg nær naturen. Men også noe som kan være litt stort og mørkt. Men den atmosfæren som dere søker, som dere skaper og som skal krype under huden, som du sier, den er jo da mørk.
Ja, du føler det, du kjenner den i magen eller i kroppen, og det kanskje litt skummelt. Dette beskrivelser som du med på? Ja, og det jo, nå du inne på noe veldig interessant, fordi at det ligger ofte i sånne type spørsmål, en sånn slags insinuasjon om hvorfor skal det måtte være mørkt, er ikke det en dårlig ting? Man har for eksempel sagt om Edvard Munch sitt skrik, at det uttrykker vår kollektive angst. Og det jo et ganske gripende bilde. Det snakker til en eller annen mørk nerve i sjela. Når jeg sitter på kvelden og skal lese noen eventyr til min 5 år gamle sønn, og så sitter jeg og så ser jeg, ok, skal vi lese dette her, og så ser jeg på neste side, og så står det, og så slo han ihjel og drepte den og den og den, og så tenker jeg, ja, hoppe over det avsnittet her, og så ser jeg liksom, så når du slår sammen boka, så ser du sånn, verdens beste eventyr og sånn, og det så mye blod og gørr og mørke i det, men på en eller annen måte så har de, det jo de eventyrene som blir klassikere. Ja. Det har i hvert fall vært min refleksjon, at når det gjelder billedkunst, og til og med noe så enkelt som eventyr, så er det jo ofte ting med en litt sånn uhyggelig mørk nerve. Hvis vi bruker musikk og noe annet veldig kjent, som Dovregubbens hall for eksempel. Se hvordan barn reagerer på den, umiddelbart. Mm. Ikke sant? Og det er for at det er et veldig forståelig språk, og det er noe skummelt, og det appellerer. Ja, dere har jo Munch på nyeste plata, Dødskysse. Mm. Det jo også det sånn som et sånt bilde man må se på en måte. Det noe veldig tiltrekkende og veldig guffent også. Mm. En dame som kysser, altså du ser det som et dødningehode. Mm. Hva ved det er det som tiltrekker deg? Hva med noe sånt er det som du tenker skal være del av Satyricon-universet? Når jeg så det bildet, så tenkte jeg at det ser ut som Munch tegnet dette for Satyricon. Dette vårt cover. Og mitt forhold til kunst, da, hvis det snakker til følelsen i meg, og dette bildet gjorde det, så tenker jeg at det som var fint med Munch, det var hans hang nettopp for å la det følelsesstyrte i kunsten trumfe det tekniske. Påsken er en høytid som for mange kaller på følelser. Den inneholder både kirkens mørkeste stund med Jesu død, men også det lyse i oppstandelsen. Jeg lurer på om Sigurd, som jeg oppfatter er opptatt av historie og atmosfære, har noe forhold til religion. Men du, nå sitter vi jo på påskehytta, det er en kristen høytid om oppstandelsen og alt. Har du noe dragning mot kristendommen på den måten? Nei. Nei. Men musikken du holder på med assosieres ofte mot liksom, den andre siden, da, den mørke, og settes i båt med satanisme. Har musikken din noe med det å gjøre? All musikk har som regel en eller annen befatning med åndelighet, tro. Jeg tror særlig at okkultisme er en sånn stor inspirasjonskilde for ikke bare liksom black metal band, men rocken generelt. The Beatles. Mm. Men jeg altså ikke en religiøs person, og det har jeg aldri vært altså, i noen retning eller form. Hva, hjemme hos dere, hva er det høres på av musikk der? Satyricon. Det er en stram linje. Nei, det er ikke noe, det er en stram linje, men det bare, du kan tenke deg at for min del, når jeg jobber med de sangene her, jeg spiller de live, jeg øver på de veldig, veldig, veldig mye, sånn at når de vil høre på Satyricon, så hender det jo at jeg sier at jeg kan gjøre det etterpå, men det funker ikke. Og da sier jeg jo ja, fordi det jeg ikke vil gjøre er at jeg vil jo ikke drepe et initiativ knyttet til musikk. Men jeg synes jo, selv om det er aldri så søtt og charmerende, at det hadde vært greit om de fant et par tre andre band. Så da synes jo på en måte de at det er
det kuleste I verden, og det sørger de også for å fortelle alle andre, gjerne med meg I nærheten. Ja, og hva synes du om det? Det kan være vanskelig. Det kan det. I hvert fall sånn, når du sitter inne I en sånn, på en liten flyplass I Norge med en veldig, veldig trang gate, hvor alle sitter veldig tett. Alle står og venter på å begynne å boarde, og så sitter og roper. Pappa synger og spiller gitar I Satyricon. Og så begynner folk rundt å smile fra øre til øre. og når de ikke får svar, da roper de jo enda høyere. Som for å si, hallo, det noen som hører hva vi sier her? Jeg ler jo veldig godt av det etterpå, men jeg synes det krevende der og da. Hva slags pappa du da? Det viktig å forstå at som familie at man et lag. Så for meg så det kanskje å... Ja, sånn utover å være omsorgsfull og empatisk og være en god veileder I livet og sånn, så det også å tenke sånn her, hva det jeg god på, som kanskje også en naturlig oppgave for meg å ta, og så ta den oppgaven. Mm. Papparollen betyr mye for Sigurd, og kanskje det sånn at folk som kan begeistre tusenvis fra scenen, kjenner et enda større behov for de nære tingene, en kontrast til det svære apparatet rundt artistkarrieren. Og jeg vet at Sigurd også kjent på egen sårbarhet, spesielt I 2015, da han fikk en vanskelig beskjed. Det går bra med deg nå, men du hadde en episode for en tid tilbake hvor det kunne se ut som du var veldig syk. Du hadde, men pass på så jeg ikke sier noe feil, men du hadde en svulst som visste seg var godartet på hjernen. Ja, syste på hjernen. Syste på hjernen, ja. Og det sånn at du kan leve fint med den, ja. Så det går fint nå. Ja, altså, sånn som jeg har tenkt rundt de tingene der, så har jeg tenkt at når jeg da ble dårlig og måtte på sykehus, så skjønte jeg egentlig ikke helt hva som var galt. Og så vet jeg ikke om jeg egentlig følte under det sykehusoppholdet at det var så mye å bli klok på, eller, men så kom jeg da til en nevrokirurg som sa at dette ganske oversiktlig, og dette har jeg sett mange ganger før. Og de tingene du opplever, det også ganske sånn typisk for folk I din situasjon. Og det gjør ganske mye. Det jeg skjønte da, det at dette her kan jeg holde helt kjeft om og late som det ikke har skjedd. Skal jeg da ha en sånn lang liste over dekkhistorier, som om jeg har gjort noe gærent? Eller skal jeg bare legge til grunn at de fleste vil stå på et eller annet punkt, så vil de møte et eller annet forholdsvis betydelig helseproblem. Det som har vært viktig for meg, da, det har vært å presisere at det ikke synd på meg. Det har vært viktig for meg å få frem. Men jeg husker jeg snakket med en sykepleier på mitt første sykehusopphold, som bare sa at bare sånn et lite tips. Så at alle som kommer inn her, hvor det et eller annet kødd med hjertet eller hjernen, de opplever at eksistensen trua på en måte som ingen andre pasienter som kommer inn her. Det vanlig. Ja. Det det som standard. Men noen ganger så det sånn at ting kan være alvorlig uten at det tar over den du da. Men føler du at det har forandret deg på noen måte? Altså, det må du jo gjøre. Jeg har ikke tenkt de tankene, men at det kan være en del av tankegodset, det kan godt hende. Så bevisst, nei, underbevisst, meget mulig. Hvor lenge kommer du til å holde på med Satyricon? Lidenskapen må være like flammende som den alltid har vært. Og du må være inspirert. Der må jeg liksom være som fotballtrener og si at vi tar en kamp av gangen. En kamp av gangen? Ja. En konsert av gangen? Ja, en plate av gangen og en turné av gangen. Mm. Du, Sigurd, har vært veldig hyggelig å være sammen med deg I dag. Takk det samme. På skitur og foran peisen. For vi har snakket oss gjennom musikken, livet, døden, kjærligheten og litt skyting med tufte. Mm. Det har vært veldig hyggelig. Takk det samme. Påskedagene mer enn bare ski og fest. Det også en tid til ettertanke.
I morgen skal vi ha bypåske og møte en som bruker tiden på de som behøver det mest I høytiden. Takk for I kveld. Ja, vi tar turen tilbake til Påskefjellet I morgen til samme tid. Husk de to siste episoderne av påskekrimmen Innocent fra 21.40 I kveld. Men først dukker Dorte Skappel, Tommy Steine og Fridtjof Wilborn opp I huskestue straks her på TV 2.